Ja, Eva, da var turen unnagjort en gang til. Ja da. Begynner å bli vane det her. Ja, det er dagene her, så må man jo si det, at det er blitt en vane. Og det da skyldes da i utgangspunktet raset, som er bare en 100 meter lenger nedover her, rett bak oss her. Men det har skjedd ting i løpet av dagen i dag også, som har forverret situasjonen, fortell. Jo da, på morgenskvisten så ringte en roer, for jeg var over på Røros i natt. Jeg var der så sent i går kveld at jeg ble over. Og da kunne han fortelle at det var noe slik at Ann-Elinor kom seg ikke på skolen i dag, for at brua har ikke noe veiforbindelse lenger. Brua står, men veien over til åsen er tatt av vannet. Igjen? Igjen. Og det her er jo med å gjøre en ganske vanskelig situasjon atskillig verre for dere. For dere nede i Haltdalen, altså på nedsida av raset, så har dere kyllingfjes. Og har nettopp fått ganske mange nye verdensborgere i hus. Jo, 16. mai så kom det 20 000 kyllinger. Du vet, den kan ikke bare avbestille dem når de ligger i rugemaskiner. Så da ble det jo noen dager med togkjøring da, imellom. Jeg sto opp 4:30 om morgenen og for over, og vi var jo 3 mann da, som jobbet intenst for å forberede fjøset til de skulle komme. Så den 17. mai så kjørte vi en bil rundt, altså vi kjørte, det ble altså da 4 timer fra Haltdalen til Haltdalen via Kvikne. Så det måtte vi nå bare ta som en tur da. Men da har vi bil på hver side til raset, for å ha en mulighet til å, ja, over og hanse kyllingen. Og det er kanskje greit at dere er på hver dags side av flomskaden på veggen nå. At du er på denne siden, for kyllingene må passes på. Ja, de må det. En ting er at vi har faste turer 2-3 ganger for dagen. Men det er klart, går det en alarm, så må du være der i løpet av kort tid. Og det er ikke noe kort tid, og så kjøre, klive og klatre, gå rundt og sånn. Så vi har jo leid oss rom da, i Haltdalen, for å kunne være i nærheten. Ja. Du har ikke sett gubben på et døgn nå, du skal vegge og huge åten på andre siden til elva snart. Hvordan blir det? Ja, nei, det blir noe rart, ja, vet du. Men, det... men du ser på stien, skal vi velge å kalle det. Det er ganske bratt her. Er det noen som har vært ut med tau nå, da, sånn at dere kommer dere som noenlunde velberget ned den bratteste kneika? Men det er ganske greit å gå her, er det ikke det? At det er greit å gå her, ja. Jo. Altså, tauet, det gjorde det jo mye lettere å komme seg ned, for det er nesten så det er verre å gå ned. Spesielt nå når det er så sleipt og bløtt. Er det å gå opp, selv om man har jo ikke noe kondis akkurat. Men det blir noe over det nå, etter hvert. Så, Skal vi gå noen 100 meter sørover? Ja, det kan vi gjøre. Ja, hit og ikke lenger. Det var ikke kontakt å få med han i gravemaskinen på andre siden. Nei, det er mye telefonkontakt, ja, med folk som skal prøve å hjelpe oss. Men du ser jo veien er ødelagt på andre siden, men du ser også brua er blitt ganske skakk her, og ser ut som har fått en skade der nå. Ja, vet du, det var noe, det så ganske ut som en hard kakk, ja. Jeg er ikke så sikker på at jeg skal gå bort på den her. Og holde med oss og vinke. Hva tenker du nå når du ser det, hvordan det er? Jeg ser det at det er tøft, ja, å være bonde oppi her. Jeg har vondt til andre år nå jeg har det, for han er jo i utgangspunktet på hælene med alle sine gjøremål siden forrige flom. Og så ble det bortheft med raset. Og bortheft, altså det er jo, det er klart oppe på gården her, så er det jo lamming, det er midt i lamminga. Og heldigvis så har han jo fått så god hjelp til far sin, for de har jo delt døgnet dem nå da, imellom seg. For det har jo, ja, lammet døgnet rundt og kylling samtidig, så igjen, altså nå når ikke er noe veiforbindelse, så er det rett og slett håpløst det. Du skulle gjerne vært over en tur nå og hjelpe deg litt her. Jo, jeg skulle det, men jeg hjelper noe til på denne siden igjen,
prøve det I hvert fall. Nå har han startet opp at maskinen får prøve å vinke åt, når som han ser det, hva? Helt sikkert. Han må vel konsentrere seg hardt om det han holder på med, tror jeg. Han veldig flink å kjøre gravmaskinen, men sikkerhet først. Uff, vel. Vel. Hva ønsker du å gjøre for noe nå? Nei, det vet jeg ikke. Jeg har ikke fått snakke om igjen noe særlig I dag. Bare egentlig at hei, det travelt. Vi får snakke siden. Hva planene dine for videre utover dagen? Hva skal du gjøre nå? Nei, nå skal jeg nå gå over, klive over berget igjen på andre siden, og så ta neste runde med kyllinga. Og da blir det å leie seg rom I Haltdalen etter I kveld også? Ja da, da tar jeg inn på HKØ, vet du. Det flott, det ensomt da. Det alldeles tomt anlegg. Lyda. Hvor lenge kan det her stå på før det blir skikkelig alvorlig, tror du? Å, det var et godt spørsmål egentlig. For definere skikkelig alvorlig, det er klart blir det ordentlig alvorlig, så det jo helikopterplass oppå der hvis det skulle skje noen ting. Med noen. Men det noe mat, spor til dyrene, drivstoff til kjøretøyet på andre siden. Det klart det traktor, det gravmaskin og bil da, opp og ned som skal ha det. Så det tar ikke langt, det ikke mange dagene vet du, egentlig det snakker om, for det bråstopp. Det snart nok, nok snart? Å ja, det begynner å bli bra, det det.